Og mye av min historie jo egentlig mye av mine vanskeligheter, mye av mine, hvis man kan si vanskeligheter i livet da, vil jeg faktisk sette sammen med en selvrealiseringskultur og en selvoptimaliseringskultur og bli den beste versjonen av seg selv. Jeg opplevde, når jeg var 13 år, så opplevde jeg en... Altså, for å si det sånn, når man 13 år, en liten gutt, skal inn i puberteten, liksom, skal liksom vokse og bli en ordentlig mann, da. Mørk stemme. Så, mørk stemme, det har jeg heldigvis fått i dag, men jeg hadde ikke da, for å si det sånn. Men jeg var litt sent inn i puberteten. Noen av disse andre gutta som kom inn litt før meg, de var tynne, de var raske, de var gode i sport, og for en 13-åring så var det veldig mye, det var viktig da. Jeg var liksom, jeg vil ikke si at jeg var tjukk, men jeg var litt god før jeg skulle vokse og bli en ordentlig mann da. Ja, litt sånn som man skal være. Høres ut som meg det. Ikke sant. Og så, når jeg var 13 år da, så begynte jeg å se til de tynne, raske gutta, og så tenkte jeg, hvis jeg skal bli like god i fotball, så må jeg bli like tynn som de. Det var logikken for en 13-åring, og da fant jeg ut at beste måten å bli det på, det å begynne å trene, og det å slutte å spise. Så sakte, men sikkert, det var ikke sånn at det skjedde over natta, liksom. Det var sånn, nå skal jeg begynne å trene og slutte å spise. Men det var at i det så ble det en tanke i meg som begynte sånn, ok, for å bli tynnere, så må jeg gjøre noen ting her. Og det begynte liksom i det små, med å liksom være litt mer aktiv, spise litt mindre. Og så begynte ballen å rulle, sakte men sikkert, så begynte man å gjemme vekk måltider, begynte å lyve om at jeg var ikke sulten, spiste på skolen, mens når du var på skolen så sa du, spiste hjemme, trenger ikke å spise nå, og så videre, så begynte man å leve et litt sånn dobbeltliv da. Og tanken var alltid, ok, jeg må komme til dette målet. Tanken var, jeg har lyst til å bli god i fotball som de gutta der, ergo jeg må se ut som de, for å nå det målet. Og det var liksom friheten for min del da. Men hvorfor følte du at du måtte lyve? Nei, fordi det kom på en måte til et punkt hvor de som sto med nær da, foreldre, søsken, begynte å stille litt spørsmål, liksom, var sånn, nå har du ikke spist, for eksempel, eller jeg har ikke sett at du har spist, eller du begynner også ganske fort å se at man blir tynnere, øya får et litt sånn gråskjær, kroppen, hud, alt sammen blir liksom litt sånn, så ganske fort så begynte egentlig liksom de som står meg nært da, og liksom stille spørsmål litt, og liksom, hva det som egentlig foregår? Og da jo da løgnene begynner. Og du prøver å late som ingenting? Det ja. Det blir jo perfekt. Ingenting, altså dette var helt normalt liksom. Så man kan på en måte si at jeg begynte på en måte på en reise om å bli den beste versjonen av meg selv. Og det førte meg inn i en spiseforstyrrelse. Det førte meg inn i flere år med psykiske vanskeligheter. Hva legger du i det, liksom? Nei, altså spiseforstyrrelser noe som helt forferdelig mentalt. Fordi du hater jo kroppen din. Fordi du hater jo kroppen din, fordi den for stor, den for tjukk. Alt du gjør som ikke gjør kroppen din tynnere, hater du og straffer du kroppen din for. Så drikker du et glass vann, du spiser et eple, så må du kanskje løpe litt ekstra, eller du må veie deg på nytt for å ha kontroll på vekta, ikke sant? Det var det du gjorde? Ja, du kommer til det punktet. Hvor langt tar det nesten? Et år, eller kom det ganske kjapt inn? Og du bare... For min del så gikk det kanskje 4-5 måneder fra liksom det begynte til det var skikkelig alvorlig da. Og det... Du begynner rett og slett på et intenst selvhat. Fordi alt som ikke optimaliserer kroppen din, blir fienden din. Du skal få det bort. Sitte stille i en stol, for eksempel. Og se på TV. Forferdelig. Ja. Du må i hvert fall stå i det minste. For du må forbrenne. Så beina må gå. Ja. Du må liksom forbrenne hele tiden. Da. Så sånn sett så det mye av det optimaliserende, da. Ja, for det positivt i ditt hue, ja. Men du skjønner ikke at det på en måte for mye. Jeg bruker det for å nå målet, men jeg skjønner ikke det at det blir så skadelig til slutt, og det kommer på en måte så intenst inn i hodet på meg, at man begynner å straffe seg selv hvis man gjør noe som ikke optimalt. Og det klart at det går jo ikke. Kroppen må ha mat, kroppen må ha næring. Så til slutt så ble jeg så syk at jeg ble lagt inn på sykehus. Og ble rett og slett tvunget til å spise da.
Du gikk inn, altså hvordan var det episoden? Nei, altså, liksom? det Du var bare- en mors tøffe kjærlighet. Dette går ikke lenger. Du går til Du sykehuset, trenger liksom. hjelp. Vi kan ikke hjelpe akkurat nå. Du må på sykehus. Men selvfølgelig, mamma, jeg blir med, men vi trenger hjelp. Så det var rett og slett en mors tøffe kjærlighet, altså. Vi trenger å snu dette her. Men du følte sikkert, nå hater du meg enda mer. Altså, du bare var helt vrang? Eller ble det at du skjønte litt, ok. Det er jo nesten som at man har stemmer i hodet da, på liksom, at du skjønner liksom ikke helt du skjønner ikke at en mor gjør det ut av kjærlighet for å hjelpe, redde, elske. Mens for min del så var jo liksom, hun var imot meg, og dette er liksom ikke mitt, altså dette er ikke, jeg skal Det er ikke ikke spise, jeg skal optimalisert. ikke tape, jeg skal ikke liksom, ja, for å bruke optimalisert på den måten da. Så for min del så kom det punktet, og ble da tvangsinnlagt. Møtte noen folk der som jeg så var såpass syke at de satt i rullestol for eksempel. Altså kroppen, ledda klarte ikke å holde opp kroppen lenger. Og for meg så ble det en wake-up call til å se at hvis jeg fortsetter på den veien her, så er det neste steg. Rullestol. Neste steg er kanskje at organene begynner å slutte. Altså, vi snakket liksom mulig død da, faktisk. Så det gikk nok opp for meg litt alvor i det jeg holdt på med. Fordi du så det, eller fordi du hadde snakket med en... Nei, det var bare fordi jeg så det. Jeg møtte det, jeg så de andre mennesker. Og da ble det liksom bare sånn, ok, det noe i meg snudde som var sånn, ok, jeg skal komme ut av det her, fordi det er ikke målet mitt, liksom. Og jeg skal i hvert fall spise den maten jeg må for å lure legen, eller lure mamma til å komme vekk fra sykehuset. Og ja, så det var fortsatt et game, ja, på en måte? det var fortsatt et sånt game. Hvor gammel er du nå? Nei, jeg var fortsatt 13-14. Så de neste 3-4 åra for min del var liksom, jeg spiste ikke noe som ikke sto på planen å spise. Det var banan på skiva hver dag, for det var liksom minst kalorier. Så selv om på en måte man fikk i seg næring, og på en måte kroppen utviklet seg, og man levde på en måte da, så var jeg fortsatt ikke frisk psykisk da. Det var fortsatt liksom, ja, men i alle fall da, så spiste jeg det jeg måtte. Kroppen responderte jo på det, og på en måte kom seg ut av det. Og da når jeg på en måte, det gikk noen år, fortsatt liksom sleit med det, men spiste det jeg måtte, det var liksom greia. Så kom jeg på en måte til liksom, begynner å nærme meg mitt voksne liv, type 16 til 18, 19, flyttet ut, kom på internatskole, kunne liksom gjøre litt som jeg ville da. Selv om jeg ikke gikk tilbake til å liksom bli så liten som mulig, så begynte jeg å gå i litt andre grøfta, at nå vil jeg bli så sterk som mulig, eller så stor som mulig, eller så veltrent og definert som mulig. Så ting hadde egentlig ikke endret seg så mye i hodet mitt da. Jeg var fortsatt kanskje ikke helt frisk på måten jeg så på min egen kropp, men gikk bare i andre grøfta. Så begynte å spise for å bli stor. Det betyr at da spiste man mer dietter, man spiste, får i seg nok antall av protein og så videre og så videre. Så da gikk jeg heller i andre grøfta. Bli så stor som mulig. Og det var jo ikke noe så mye bedre det, fordi da måtte jeg begynne på gymkjøre liksom, og da måtte jeg begynne på supplementskjøre, holdt jeg på å si. Da måtte jeg begynne på alt dette her da, for å optimalisere kroppen andre veien. Og det viste seg at det var ikke noe mer frihet i det å være stor, eller veltrent, eller definert, eller ha en kropp som folk likte på en måte, sa positive komplimenter om. Oi, du ser jo sånn ut, bli populær på en måte. Så det hjalp jo ikke i det hele tatt. Så jeg synes det er veldig interessant å se at det å kanskje gå inn på de greiene her, bli den beste versjonen av seg selv, endte på en måte for min del veldig opp i angst, psykiske lidelser, uro, det motsatte av kanskje hva det lover da, altså fred og frihet. Men det gir angst og usikkerhet, fordi hva skjer hvis du spiser den sjokoladen? Kommer det til å synes på magen? Kommer det til å synes, altså, du begynner å tenke sånn hele tiden. Hva skjer hvis du dropper gymmen 2 dager på rad? Mister du sixpacken? Altså, du tenker ikke over hvor syk du er når du tenker sånne tanker da. Men når du er i de tankene, da tenker du at det bare er optimalt? Du bare tenker at du gjør det bare dritbra fortsatt, at du er på hugget liksom? Ja, men altså, du mister jo på en måte din mål og mening på en måte da. Reisen du begynner på, målet du setter det, du mister på en måte litt det fokuset, fordi for det finnes ikke noe mål. Det finnes egentlig ikke. Altså når du har fått den sixpacken da skal du ha den enda mer definert, eller da skal du ha lavere fettprosent, eller, ikke sant? Altså,
målet eksisterer jo ikke. Fordi du kan alltid ta det videre. Det finnes alltid noen som har tatt det lenger enn deg. Vi kan for eksempel ta den videre da, i mitt liv, fordi nå, vi snakker om en mentalitet. Vi snakker om en måte å tenke på. Det er jo basically det vi gjør. Og når jeg hadde opplevd det i mitt liv, så når jeg var 18-19, så begynte jeg å gå til kirken. Og kirke tenker liksom, her er det frihet å få, her er det hvile å finne, for min sjel, for mitt hjerte, for mitt sinn. Det er det jeg ville tenke. Så jeg begynte egentlig å gå dypere inn i Bibelen og gå til kirken. Problemet når jeg kom til kirken var at mentaliteten min var den samme. Så jeg kom til kirken med hvordan kan jeg optimalisere meg selv innenfor kirkens rammer. Ja, og bli pro, liksom? Og bli pro-kristen. Se bra ut, ha den riktige stilen, ha den riktige stilletiden på morgen, lese Bibelen så mye, synge de riktige sangene, altså, hvis du skjønner litt hva jeg mener da, at kirken ble på en måte rammeverket der hvor jeg kunne selvrealiseres, optimaliseres på mange måter da. Så jeg kom til kirken med liksom, hva kan jeg gjøre her for å bli fri? Fordi min historie hadde jo ledet meg til psykisk ubehag, i den forstand at jeg hadde jo angst. Man var jo veldig usikker på sin egen kropp. Man hatet jo egentlig sin egen kropp. Jeg gjorde det fortsatt, selv om kroppen begynte å se frisk ut. Så tankene mine, angsten rundt det altså, det var ikke hvile da, for å si det sånn. Det var ikke hvile. Det er så interessant, for det er sånn to verdener. Det er sånn synlig, du ser det dritbra ut, men så bare inni deg så er det bare krise. Yes, hva du tenker om det selv, det er akkurat det du er. I stedet for motsatt, at sånn du ser ut, det er sånn du føler deg innvendig. Heldigvis så tror jeg at det finnes frihet for det her da. Og jeg tror at det hjelper å snakke om det. Jeg tror at det hjelper å gjøre seg klar over hva man tenker. Fordi i en stor grad, tror jeg, altså, selvoptimaliseringskultur påvirker også kristne så mye. Vi er fisker som svømmer rundt i et basseng, kulturen vår, og det påvirker oss mye mer enn det vi er klar over. Så for min del så påvirket det meg når jeg gikk inn i kirken også. Jeg ble profesjonell kristen, men jeg merket at når jeg kom inn i kirken og begynte å liksom gå i gradene, få lovsangsposisjon, eller fikk lov til å forkynne, eller hva enn, så fikk jeg lov til å liksom utad ha det bra. Men så opplevde jeg fortsatt, altså det var ikke noe forskjell på angsten min, det var ikke noe forskjell på tankene mine om meg selv. Jeg fikk på en måte bare flyttet det fra gymmen til prekestolen på en måte. Men selv om du leste Bibelen og liksom... Yes! Det er så interessant. Det er nettopp det der. Og det førte jo meg egentlig litt sånn, det førte meg inn liksom midten av 20-åra, så ble det litt sånn identitetskrise for meg. For jeg følte at det jeg leste i Bibelen ikke stemte overens med det livet jeg levde. Fordi den freden Jesus snakker om i evangeliene, den hadde ikke jeg. Og det begynte å gnage på meg. Det begynte å gnage på meg, fordi jeg tenkte fortsatt, hva kan jeg gjøre for å få det her? Hva kan jeg gjøre for å få det her? For å få hva da? For å få freden som Jesus snakker om. For å få friheten som Bibelen snakker om. Og du har jo ikke frihet, men Yes. du sier det hele tiden sikkert, som Jesus at det er der. Jesus sier, kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder, hos meg skal dere få hvile ut. Og jeg bare sånn, ja, jeg leser det, men jeg finner den ikke, jeg opplever den ikke. Jeg kan si det, jeg kan fint forkynne det her, jeg kan fint dele det med andre, men personlig i mitt liv så har jeg ikke smakt det. I personlig i mitt liv så tror jeg egentlig ikke på det. I personlig i mitt liv så har jeg ikke tatt imot det. Fordi mentaliteten min var fortsatt, hva kan jeg gjøre for å få det her? Og det som var, da snakker man, hva kan jeg gjøre? Det er jo det menneskehjertet lengter etter. Hva kan jeg gjøre? Det er det religionen gir svar på. Hva kan jeg gjøre? Hva kan jeg gjøre? Hva kan vi gjøre for å få? Hva kan vi gjøre for å oppnå frihet? Det er religion. Og så er det jo det som er med evangeliet, at det er jo snudd helt opp ned. Hva har Jesus gjort for at vi kan ta imot, for at vi kan få? Så mentaliteten jeg kom inn i kirken med, som er hva kan jeg gjøre, blir jo helt feil i møte med kristen tro, i møte med Jesus, i møte med evangeliet. Fordi evangeliet sier jo at Jesus kom og døde på korset for oss, for at hver den som tror på han ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Altså alt evangeliene snakker om er ta imot det Jesus har gjort. Det er så motkulturelt fra selvrealisering, selvoptimalisering, bli den beste versjonen av seg selv, fordi i den kristne tro så handler det rett og slett bare om å ta imot. Og det er jo det er så motkulturelt, det er så opp ned,
Og jeg skal si det, det tok en del år for min del, men jeg bestemte meg, uansett hva jeg gjør, uansett hva jeg har gjort, uansett hvordan jeg føler meg, uansett min psykiske tilstand eller lidelse eller hva enn liksom, jeg skal ikke slutte å lese Bibelen, for jeg tror at Jesus er veien, sannheten og veien, og jeg kommer ikke til å gi meg før han viser at han er det. Ja. Så jeg fortsatte å gjøre det, og så kom det til et punkt hvor ting begynte å snu litt for meg. Så jeg tror for min del at det tok bare litt tid før mentaliteten min endret seg. Og det var fordi mennesker rundt deg, eller Bibelen? Nei, eller begge? jeg vil faktisk si at det hadde mest med Bibelen å gjøre. At jeg liksom tok den, leste hva den sa, og brøt litt med det. Hva er det du sier, liksom? Altså, jeg tror at det er sant. Jeg gir meg ikke før jeg får det du har, liksom. Og da endret det seg fra, for min del nå, så kan jeg si at nå kommer jeg ikke til Jesus med hva kan jeg gjøre for å få det du har? Hvordan kan jeg gjøre alle disse tingene for å få noe? Men jeg kommer til han, takk Jesus for at du har gitt meg friheten, da du døde på korset for meg, og jeg kan ta imot det du har gitt. Og i det øyeblikket, i det du begynner å ta imot i stedet for å prøve å få, da kom freden, da kom hvilen, og da skjønte jeg at nå er jeg fri fra å måtte klatre den stigen for å bli noe. Så skjønte jeg, ok, nå er jeg fri, nå kan jeg ta det imot, og nå er jeg fri til å leve livet mitt. Så nå er jeg fri, ikke nødvendigvis fri til å begynne på selvoptimaliseringskjøret igjen, men nå er jeg fri til å trene. Nå er jeg fri til å ha økonomi, nå er jeg fri til å se på bil, nå er jeg fri til å ha familie, nå er jeg fri til å disponere tida mi, fordi jeg vet at det er ikke i det frelsen ligger, det er ikke i det friheten ligger, det er ikke i det min psykiske fred ligger, den ligger i at jeg tar imot det Jesus har gjort. For hvordan ser det ut, hvis du skal prøve å forklare litt, at da du ikke var god på en måte,